Da starter vi med det som er tredje forelesning i transportøkonomi. Og alle husker forrige gang at da lærte vi de teoretiske grunntrinnene bak etterspørselsfunksjonen, hvor vi startet med preferansene, den økonomiske rammen, de som gjør det beste for seg selv med å maksimere nytten, og hvordan vi da finner frem til etterspørselsfunksjonen, som er grunnlaget for de empiriske analysene. Så husker du også fra forrige gang at noe av tyngdlovene fra den økonomiske teorien, det er at etterspørselen avtar når prisene øker, en fallende etterspørselskurve. Normalt etterspørselen øker når inntekten øker, at etterspørselen avtar når prisene på et komplementært gode øker, og at den øker når prisene på et substitutt øker. Sant? Det er noe av tyngdelovene, og det er da årsaksvirkningssammenhengene som vi lærer oss fra den fundamentale økonomiske teorien. Og når vi glir over til det som er hovedtema i dag, og skjønner det dypere, empirisk, ved å bruke etterspørselselastisiteter, så er de alltid tufta på den grunnleggende etterspørselsfunksjonen, og hvordan endringene i etterspørselsfunksjonen oppstår, enten langs etterspørselskurven, eller med skift i etterspørselskurven. Det vi gjør med elastisiteter, det er å si noe om hvor sterke endringene er når noen av de bakenforliggende forklaringsfaktorene endrer seg. Så kommer vi tilbake til empirisk at for å finne elastisitetene, så skal vi også lære hvordan en liten økonometrisk modell er på å lage en ekte elastisitet med en empirisk analyse. Og da var vi fortrolig med forrige gang at en elastisitet, det viser oss prosentvis endring i etterspørselen når en forklaringsfaktor endres med 1%. Så det er det relative forholdet, prosentvis endring i etterspørselen, prosentvis endring i en forklaringsfaktor. Så var vi også gjennom den neste plansjen. Klikk. Og det er en priselastisitet som er minus 0,3, som da betyr at er han det, når prisen øker med 10%, så faller etterspørselen med 3%. Det er da en enkel måte å lage en prognose på. Når du vet hva du har tenkt å gjøre med prisene. Så er den generelle litteraturen som vi gikk gjennom sist, at bilbruk helt generelt, både i gamle og nye studier, kom ut med generelt en lav elastisitet, som betyr at når prisen øker med 10%, så går bilbruken bare ned med 2%. Generelt er også elastisiteten for bussbruk, kollektivtransport i byer, relativt lav. Forrige gang så reflekterte jeg litt over at i læreboka så er fortellingen at bussbruk har en elastisitet rundt minus 0,3. Så skal dere ha en oppgave som er den første gruppeoppgaven, hvor dere skal inn og utvikle litt prisstrategier for kollektivtransport, for å gjøre bruk av priselastisitetene som forskningslitteraturen frembringer på bussbruk i byer.
generelt så er da status at elasticiteten for buss har vist en stigende tendens, sånn at fra det at den var minus 0,3, så er den generelle nyere litteraturen at elasticiteten fortsatt er ganske lav, men har steget litt. Minus 0,4 er det faglitteraturen angir som den generelle tilnærmingen til hvor sterk reduksjonen i bussbruk er hvis du øker takstene. Minus 0,4. Og fly viser en høyere elasticitet, kanskje helt ned mot minus 1. Og så omtalte jeg forrige gang også litt grann om krysspriselastisiteter og størrelsesorden på disse. La oss, ja. Og da introduserer du det neste hovedtemaet vårt, for når vi går inn i kollektivtransport, så får vi akkurat det fenomenet at på kort sikt så er den generelt lavere, og på lang sikt så er markedet mye mer priselastisk. Og siden du melder deg med spørsmål, hvorfor skal den være høyere på lang sikt? Da skjer det noe fysisk. Da skjer det noe med tilpassing av bolig og arbeidsplass, som er den fysiske strukturen. Og så skjer det noe med bilhold som påvirker kollektivtransportreiser. Så den strukturen endrer seg langsiktig, og derved opererer vi med en høyere priselastisitet, større, altså at elastisiteten, brukerne reagerer sterkere på prisøkning på lang sikt enn på kort sikt. Det blir et viktig tema i den oppgaven dere skal inn på. Da går vi til det neste, så begynner vi å grave litt grann. Og dette er å forberede dere på oppgaven. Og dere får da en kilde. Læreboken har ikke den oppdaterte litteraturen, men er allikevel sånn at det som fremstilles i læreboken er rimelig i overensstemmelse med det oppdaterte. Og i oppgaven så skal dere gå inn på nettet www.kollektivtransport.net www.kollektivtransport.net. Der ligger der en oppdatert state of the art rapport på hvordan kollektivtransporten påvirkes av ulike forklaringsfaktorer. Da leser alle det som er kortversjonen, for det er en sammendragsrapport, og så leser alle det som er kapittel 7 i hovedrapporten. Det handler mer å gå i dybden på strukturen for kollektivtransportbrukerne, på reaksjoner på prisendring basert på erfaringer i Norge og internasjonalt. Og dere får da oppgaven til slutt i dag, som dere skal jobbe med, og presentere ikke denne mandagen, men mandagen etterpå. Hver av gruppene. Så dere får godt og vel en uke, og jo bedre dere følger med nå, jo lettere løser dere oppgaven. Så da skal jeg hjelpe dere på vei med det jeg drøfter nå aller først. Golden rule har lenge vært at priselastisiteten har vært minus 0,3 på kort sikt. Den er, som dere vil lese da i ny litteratur, jekka litt opp
til cirka minus 0,4. Ja. Så det generelle bildet, litt høyere elastisitet, 0,4. Den er høyere på lang sikt. Det finner det også i litteraturen, men den har generelt gjerne ligget rundt forståelsen 0,65 på lang sikt, når markedet får anledning til å tilpasse seg, som da betyr jo høyere priser på kollektivtransport, jo lettere øker du bilholdet. Det er store variasjoner mellom ulike områder, avhengig av sammensetning av trafikkgrunnlag og kvaliteten på tilbudet. Så de segmentene som et kollektivtransportselskap betjener, de har et kjennetegn med at når du segmenterer markedet, så står du overfor, når du har segmentert det på en god måte, ulike segmenter med ulik elastisitet. Og da er det å utvikle en prisstrategi, det er å kunne segmentene så godt at du vet hvor elastisiteten er lav, og du vet hvor elastisiteten er høy. Du er veldig varsom med å øke prisen hvor elastisiteten er høy. Da taper du mange trafikanter. Og skal du først øke prisen, så gjør du det i de segmentene hvor elastisiteten er lav. Da får du med prisøkning lite trafikkbortfall og relativt mye igjen for prisøkning. Så kommer den første generelle findingen. Rushtidstrafikk og arbeidsreiser er minst prisfølsom, og fritidsreiser mer. En opererer gjerne med at rushtidstrafikk har en elastisitet som er omtrent halvparten. Så opererer en gjerne med på lang og kort sikt at den kortsiktige er omtrent halvparten av den langsiktige. Så en byplanlegger som har avveiende hensyn enten å øke takstene for å skaffe seg mer inntekter, eller å sikre seg langsiktige kollektivtrafikkbrukere, han risikerer lett ved å øke takstene at han får en byutvikling som gjør det enda vanskeligere på lang sikt å øke kollektivandelen, fordi at de fysiske strukturene tilpasser seg den kortsiktige strategien. Så tenker du kortsiktig, så kan du få langsiktige strukturbindinger i fanget som gjør det vanskeligere å oppnå målsettinger på lang sikt. Barn og ungdom er prisfølsomme, står det her. Og der er det en liten nyanse i den nye litteraturen. Læreboken bruker denne delingen her, mens kunnskapen nå, det er at ungdom er lett prisfølsomme. For ungdom, og det er sånn som dere, kan ofte spreke som dere er, sykle eller gå som et alternativ. Og derved så har du et substitutt, og økende priser gjør lett sitt til at ungdommen er lett den gruppen som reagerer med stor prisfølsomhet. Så det generelle bildet nå, ungdom, prisfølsom, derved er det mange som er tiltrukket av ungdomskort og / studentkort. Og det er ikke bare
for å være snill, det er også gjerne tuftet på at dette er en gruppe som man kan fylle bussene med en lavprisstrategi. Hvor mange i salen her har reist med buss til høyskolen i dag? Jeg så en hånd. Hvor mange har reist med bil? Da så jeg ganske mange. Hvor mange av dere har syklet? Jeg så noen. Og hvor mange av dere har gått? Så mange av dere har lokalisert dere sånn at dere har kort vei. Mange av dere er helt uavhengig av det fordi dere har bil. Og noen få har syklet, men det betyr at her var det ikke mange kollektivtransportbrukere. Ville det hjulpe for noen av dere som kjørte bil hvis det hadde vært mye billigere? Nei. Hvorfor nei? For oss som bor litt utom sentrum, så går det jo på altså, hvordan de koordinerer når du må bytte buss. Det er fra den litteraturen dere skal inn og søke på. Det er hvis du er i et system hvor du må bytte underveis, så har det en vanvittig sterk avvisningseffekt. Så hvis det ikke er direkte kontakt, ja, så hjelper det ikke med så mye pristilbud. Da er det tidsfaktoren som dominerer. Er det noen som er litt mer på marginen med å reise med bil eller buss? Er det noen som nesten ville tatt buss hvis det var billig? Eller er det generelle bildet at det tar for lang tid? Tar for lang tid? Relativt til bil? Hva ville skjedd hvis det ble restriksjoner på parkeringsområdet rundt høyskolen? Hva ville du gjort da hvis vi halverte tilgangen til parkeringsplasser? Eller at dere måtte betale 100 kroner i løpet av en dag for å stå parkert? Hva gjorde dere da? Ville det hjulpe? Så, ikke sant? Den konklusjonen som ligger i dagen for den typen by som vi har, det er at skal du gjøre noe i forhold til kollektivtransportbruken her, så må du ikke bare bruke gulrot, men du må nok bruke pisk. Det er også en del av erkjennelsen i den litteraturen dere nå leser, sant? At prisene hjelper først når det også er sånn at det reelt sett ikke er så stor avstand mellom samlet kostnader, buss og bil. Hvis det koster mer, parkeringsplassen er dyr, så oppnår du lettere effekt med prisstrategier på kollektivtransport. Dytte og hale. Gulrot og pisk. Barn er også utifra den litteraturen dere leser relativt lite prisfølsomme, og eldre er relativt lite prisfølsomme. Så det betyr at når barn først er på bussen, og når eldre først er der, så er det sånn at de i mindre grad har sterke reaksjoner på pris enn ungdom. Lav inntektsgrupper er lite prisfølsomme etter den litteraturen. Hvorfor det? Du vil finne en mindre andel med to biler.
og du vil finne en mindre andel med en bil, og derved er de lettere låst i det ene alternativet, å reise kollektivt. Så kommer det en tung erkjennelse, og det er at prisfølsomheten synes å øke med kvaliteten. Altså, hvis du har hentet mange passasjerer med å øke kvaliteten, som betyr høyere kvalitet, at frekvensen øker for eksempel fra 20 minutters ruter til 10 minutters ruter. Går du fra 20 til 10, så beveger du deg fra 20 minutters rute, da vil alle brukerne måtte reflektere om de kommer tidsnok til bussen. Så da legger du inn en planleggingshorisont. Er det 10 minutters ruter, så er erfaringen, da bare går du til bussholdeplassen, uavhengig av bussruten. Da slipper du det plundere med å sitte med den siste kaffekoppen til frokosten og følge med på bussruten for å løpe av sted for å rekke den bussen du skal rekke. 10 minutters ruten, da sitter du lettere, helt relaxed, ingen bussrute, så bare går du med den erkjennelsen at det verste jeg kan oppnå er at bussen går rett foran nesen på meg, men da går han om 10 minutter. Så hvis du har lagt det rette til høy frekvens, du har lagt det rette for egne bussfiler, slik at det går rimelig fort, du har lagt det rette for kapasitet, slik at du får sitte, og du derved sitter med rimelig høy kvalitet, så er det sånn at når kvaliteten er høy, så øker også lett prisfølsomheten. Så den som har utviklet et høykvalitetstilbud, som er relativt kostbart, vil også kunne oppleve at hvis han skal hente dette igjen med økt pris, så vil også det segmentet kunne være relativt prisfølsomt. Korte og lange reiser regnes som mest prisfølsomme, kort og lang, og de in between er de minst prisfølsomme, som betyr kort, da konkurrerer du lett med gange og med sykkel. Da switcher du lettere med høye priser, og de lengste reisene har også større prisfølsomhet i henhold til litteraturen. Dette kan påvirke hvordan du lager prisene etter soner. For når du skal utvikle et prissystem for kollektivtransport, så deler du det lett i ulike soner, korte, mellom og lange reiser. Og så graderer du prisen etter lengden på reisen, hvor det er dyrere jo lenger reisen er. Men med erkjennelsen og elastisitet, så skulle du da relativt sett ha de høyeste prisene på de minst prisfølsomme, og det er de mellomlange reisene. Da kan du hente opp den figuren som ligger i tillegg. Dette er da en analyse som viser variasjonene i priselasten etter tid på døgnet. Hvor tidlig om morgenen og det som er morgenrasj, der er både den kortsiktige og den langsiktige relativt lav. Sånn. Svinger rundt pluss minus 0,2. På formiddagen, da er du utenom rasjet,
da øker både den kortsiktige og den langsiktige elastisiteten. Hvor den kortsiktige her nærmer seg minus 0,4, og den langsiktige nærmer seg minus 0,6. Ettermiddagsrushet, da er du tilbake igjen til det lave nivået, pluss minus rundt minus 0,2, kort og lang sikt. På kveld så ser du den store forskjellen i denne analysen på kort og lang sikt. Og i helgene så har du den samme lille erkjennelsen med lørdag- og søndagstrafikken, som er ganske forskjellige, og med samme erkjennelsen at på lang sikt så er elastisiteten relativt høyere. Dette er fra én analyse som tar for seg ett busselskap, eller litteraturen generelt, som er i og utenom rush, kort og lang sikt. Den finner dere da i dette kapittel 7 i det heftet som heter Kollektivtransport. Den står ikke i læreboka. Så finner dere da den neste figuren. Som da er fra en tilsvarende studie som oppsummerer state of the art. Buss på lang sikt kan i denne analysen komme til å være så høy som nesten minus 1. Buss på kort sikt er nede i det vi legger i state of the art, minus 0,4. Så igjen, lav elastisitet på kort sikt. Men kjører du da en aggressiv prisstrategi, så kan du på lang sikt være møtt med en mye høyere elastisitet. Tog på kort sikt er her estimert til minus 0,6, altså litt høyere. Rushtid, her ser dere igjen fra en annen undersøkelse, nede i minus 0,24. Utenom rushet, omtrent dobbelt så høy, minus 0,51. Så møter dere storby, relativt lav elastisitet, generelt rundt minus 0,34. Og en mindre by, litt høyere, minus 0,5, som også henspeiler på at i en storby så har du tetthet. Jo større tetthet, jo større frekvens, jo høyere kvalitet. Og derved, ikke sant, finner vi forskjeller på stor og liten by. Da går vi tilbake til tekst. Dette finner dere da i den litteraturen som dere skal gjøre dere kjent med, og som dere skal lese dere litt opp på i tilknytning til den oppgaven som dere da har en god uke på å løse. Det er den lille oppvarmingen om oppgaven. Ja. Og da fortsetter jeg med neste tema. Da er vi over på inntektselastisitet. Og det handler da om den andre viktige faktoren i etterspørselsfunksjonen, som var inntekten. Hva er prosentvis endring i etterspørselen når inntekten øker med 1%? Så når inntekten øker generelt, så endres da også etterspørselen, og noen goder innenfor transportsektoren er inntektselastisk, og noen er langt mindre inntektselastisk.
bil er estimert med en elastisitet på mellom 1 og 2, som betyr at når inntekten øker med 10%, så kan bilbruken øke med så mye som 10-20%. Det varierer litt fra ulike undersøkelser, men den generelle trenden er når elastisiteten er over 1, så bruker husstanden relativt sett en stadig større andel på bilbruk. Det ser vi også i budsjettene, at andelen brukt på bil relativt sett øker. Flybruk er estimert til mellom 1 og 2. Og den lille oppgaven dere skal være med på å løse, hvor vi skal estimere en elastisitet, skal være for fly. Og der vil dere se at dere får en elastisitet som kan være så høy som oppimot 2. Når inntekten øker, så øker flybruken kraftig, og derved står vi overfor det fenomenet vi observerer hvert eneste år i Norge, som flyter litt over av honning. Når inntekten øker, så flyr vi mer og mer og mer og mer, og vi ser vekst spesielt i utenlandstrafikken har ligget på 5-6%, innenlandstrafikken 3-4-5%, altså i snitt en vekst på 4-5% jevnt og trutt de siste 10 årene. Sterk vekst i flybruken. Buss, der er, som vi har vært inne på før, kan inntektselastiteten generelt anslås til å være lav. Den litteraturen dere leser, der vil dere se at de opererer med, fra senere analyser, en elastisitet for bussbruk som kan være positiv. Altså at når inntekten øker, så øker også bussbruken, men den er lav. Så finnes det analyser som opererer med at når inntekten øker, så går bussbruken ned. Altså at det er en negativ inntektselastisitet. Og jernbanen har også lav inntektselastisitet. Så driverne underliggende i markedet er sånn at alt dere leser av litteraturen i de to lærebøkene, den norske og den utenlandske, så leser dere det fenomenet at det er spesielt for personreiser at bilbruk øker kraftig. Bilbruk øker kraftig i alle land. Det er Norge og USA som er eksempel i litteraturen. Kina er det eksempelet som nå eksploderer med bilbruk. Og driveren av det som forklarer hvorfor bilbruken øker så mye, det er i den fundamentale sammenhengen i etterspørselsfunksjonen. Driveren er inntekt som gir i alle land så langt til alle tider en sterk økning i bilbruk. Det er da en av de økonomiske tyngdelovene som vi leser om i statistikken, og den er helt ufravikelig så langt. Det samme gjelder med flybruk. Alle land til alle tider, økende inntekt gir en sterk økning i flybruk. Det ser vi fra litteraturen, igjen læreboka McKinsey, som beskriver USA og Norge. Og så kommer da det som er det generelle fenomenet. Helt frem til begynnelsen av 2000 så gikk
kollektivtransport jevnt og trutt ned i Norge. Bussreisene falt jevnt og trutt over tid. Det var også et fenomen fra 1980 og utover at prisen på kollektivtransport økte relativt sett mye på 80-tallet og ble liggende relativt høyt i realverdi også inn på 90-tallet. Sammen med da mangel på sammenheng til inntektsøkning, så fikk vi da også en prisøkning i denne perioden. De underliggende driverne var nok tunnglovene som gjorde at kollektivtransporten gikk ned i 20-årsperioden. De siste 10 årene, kollektivtransport fra faglitteraturen i Norge har vist økning. Jevnt og trutt en økning. Det har også vært denne perioden hvor heller ikke prisene har økt så mye som i forrige periode. Men vi har sett at den negative trenden har snudd, sånn at vi nå er i den positive trenden med en gradvis økning av kollektivtransportreisene, som også betyr at de store og sterke bestrebelsene på å øke kollektivreisene har gitt noe effekt, som dere også leser om i denne faglitteraturen, med alle de tiltakene hvor tilskuddene har økt relativt mye, og hvor man har forsøkt å legge til rette for kollektivtransport med ulike tiltak innrettet mot kvalitet, frekvens og restriksjoner på bilbruk, som gjør at hovedtrenden har snudd litt. Men fortsatt så er da den underliggende trenden, den tunge tyngdeloven som virker gjennom husstanden, er fortsatt sånn at når inntektene øker, velstanden øker, så er tyngdelovene sånn at det er fortsatt bilbruken som øker mest i forhold til velstandsøkningen, selv i et sånt land med det inntektsnivået som vi har i Norge. Så den økonomiske tyngdeloven er på en måte gjennom inntekt og velferdsutvikling i favør av bil og fly. Det er det de individuelle brukerne velger. Og vi har individuelle valg, og politikerne legger til rette, ønsker seg mer kollektivtransport. Da er det mange tiltak som er satt ut i livet, og fra den litteraturen dere leser, så vil dere se de mange eksperimentene i de ulike byene, og dere skal ha fokus spesielt på hvordan prisene påvirker brukerne av buss. Men igjen, inntektselastisitet er en av de økonomiske tyngdlovene, og den er i favør bil og fly. Og så kjemper vi både med kollektivtransportbuss og tog litt mot de tunge økonomiske tyngdlovene, og vi vil noe annet enn det markedet helt får til selv. Derved er kollektivtransportplanlegging en viktig del av det transportøkonomiske faget, og før vi kan tenke effektive kollektivtransportplaner, så er det vanvittig viktig å skjønne markedet. For tyngdelovene, det ligger lett i markedet, måten markedet virker på, fordi at vi gjør våre valg hver dag, og i denne forsamlingen så var det bare en som hadde reist kollektivt i dag. Ikke sant? Og hadde det vært en politiker her, og det hadde vært valg, så ville hun liksom nærmest gitt en liten smekk og sagt, hvorfor reiser ikke flere kollektivt? Men markedet
er domstolen, og det er, ikke sant, det vi nå forsøker å bore oss litt ned i fra etterspørselssiden, med det å forstå markedets virkemåte, prisene og inntektene som de tunge driverne, tyngdlovene, innenfor utviklingen av de ulike transportformene. Da går vi til neste. Så kommer vi til det som er helt spesielt i etterspørselsfunksjonen for alle transportformene. Og det er når vi utviklet etterspørselsfunksjonen nå, så hadde vi med alle de tunge økonomiske forklaringsfaktorene, men i transportfaget så introduserer vi tid. Tid inngår da i nyttefunksjonen. Og når vi introduserer tid i nyttefunksjonen, så kan du allokere tid til det å jobbe. Så kan du allokere tid til fritid. Så har du en generell ramme til disposisjon, som er den tiden du rår over, som er 24 timer i døgnet. Så skal du da sove, ha fritid og jobbe. Da har du en knapphet på tid, og derved allokerer du tiden på samme måten som den realøkonomiske rammen din, på en mest mulig effektiv måte, og da får du inn verdsetting av tid likestilt med de økonomiske tyngdlovene. Derved ender vi opp med i både velferdsfunksjonen, men også i etterspørselsfunksjonen, at tid inngår parallelt med pris, priser på konkurrerende goder, inntekt, og så kommer tid inn helt eksplisitt som en forklaringsfaktor. Og da har vi samme fenomen, at i den litteraturen dere leser, både læreboken og den tilleggslitteraturen som jeg nå har gitt, så vil også tidselastisiteter nå fremstå som en måte å håndtere effekter av endring i reisetid på endring i etterspørsel. Tidselastisitet er prosentvis endring i etterspørsel når tidsbruken endres med 1%. De kan lett ligge i området minus 0,4 til minus 0,7, avhengig av hvilke segmenter det er. Da tar vi pause.